I tilslutning til det Konrad snakket om I går, MIFs unike måte å arbeide på, så det slik at vi altså religiøst nøytrale, vi partipolitisk nøytrale, ikke bare I norsk partipolitikk, men også israelsk partipolitikk. Vi støtter ikke Netanyahu som person, som representant for hans parti, men vi en støtte for Israel og det til enhver sittende regjering I Israel, uansett hvilket parti eller partikonstellasjon de kommer ut ifra. Vi samles om en politisk støtte til Israel. Og det vil si at vi alle, hver for oss, gjerne kan være med I andre pro-israelske organisasjoner, I våre kirkesamfunn, I våre menigheter rundt omkring, våre politiske partier, og arbeide med ting utifra det perspektivet. Så at vi ser gjerne at man har dobbelt medlemskap. Det var altså kontakt med andre Israel-organisasjoner.